til å se en del av. Oppspill opp mot venstre, mot Bentner. Så det mange som jager Reginiussen. Det løser Reginiussen rutinert. Ja, meget godt stoppespill av Reginiussen der. Passning av Bentner, men Molde har mange spillere tilbake. Det lang vei å kontre på. Godt gjort av Amang fram til Brustad med fart. Ja, det en viktig takling av Tore Reginiussen. Og meget overvåket av Tore Reginiussen der. Bommen på en takling av der, så er det enten kort eller så er du igjennom. Og Brustad ikke akkurat så lett å hente inn da. Selv om det hurtig Hovland. Enorm fart, Kjetil. Og den skummel fra Meling, rett opp i lufta. Ja, så det Bentner som slår bort ball. Landsmann Remmer som overtar for Molde. Moldes intensitet har på siden der. Ta kast i stedet. Ja, kanskje ikke. Ballen Reginiussen. Tiffle bedømmer som at det en voldsom takling, men det gjorde ikke dommer Sten. Målene her. Kontant stopperspill av Reginiussen. Nordmann vinner ball fra. Starte Haaland. Og Reginiussen kommer etter og sier velkommen til matchen. Å spille alle kampene så langt. Haaland stoppes av Reginiussen. Som han har sagt som vanlig har vært god i midtforsvaret til Rosenborg. Hussein. Ja, to mål mot Tromsø Hussein. Her Haaland. Prøver å tråkle seg gjennom. Det strålende stopperspill av Tore Reginiussen. Sykehusperiode og en uke på, med influensa eller noe sånt.